Hei sånn sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så har jeg tenkt til å gjøre enda en Emtis produkter jeg har brukt opp video. Så jeg har en god del oppe den boksen her, og rett og slett så skal jeg vise dere hva jeg har brukt opp, hva jeg kommer til å kjøpe igjen, hva jeg ikke kommer til å kjøpe igjen, hva jeg liker, hva jeg ikke liker. You know the drill. Ja. Vi kan begynne med første, og det er en veldig most bedhead conditioner, den røde. Skal vi se. Vi får noe. Ja. Det er i hvert fall den her. Den er jeg jo veldig glad i, egentlig. Men jeg kommer ikke til å kjøpe den her igjen, tror jeg. Fordi jeg er en person som flasser veldig mye i håret. Og det er veldig irriterende. Og den her rett og slett fremhever den flassen. Så det kommer bare masse mer flass. Og nei. Kommer ikke til å kjøpe den igjen. Jeg må bruke opp sjampoen. Det var conditioneren. Og så har jeg brukt opp The Body Shop sin Moringa Shower Gel. Den her liker jeg veldig godt. Jeg vet at det er mange som synes at den her lukter veldig bestemor. Men jeg liker lukten. Ja. Jeg liker lukten, og den lukter veldig godt. Jeg kommer nok til å kjøpe den her igjen. Ja. Jeg synes ikke den lukter så veldig mye bestemor, og ja, jeg kommer til å kjøpe den igjen, rett og slett. Og så har vi lokket til denne bodybetteren her. Det er The Body Shop sin Cherry Bon Bon Softening Body Butter. Den her lukter altså så godt at det den her lukter veldig, veldig godt. Den er dessverre juleedition, så den kommer ikke tilbake før i så fall neste jul. Så jeg kommer nok jeg vet ikke egentlig, jeg er ikke så veldig glad i bodybuttere. Bare når jeg skal ta selvbrunning, men jeg smører meg faktisk ikke så veldig mye. Ja, vi får se, egentlig. Gjør det, så hører dere jo, så ja. Og så har vi litt testere. Da har vi først en tester her. Ser den ikke så veldig godt, men det er i hvert fall Dr. Schrammek sin sensitive krem. Ja, ProBioSense. Ja, ProBioSense. den her, ja. Den var helt grei, den var ikke sånn magisk, da er det bare en tester, så jeg får ikke brukt den så veldig mye til at jeg kan konkludere med om den er bra eller dårlig. Men alt i alt, sånn jeg har prøvd den, jeg har en til tester, og den er, ja, helt grei. Kommer ikke til å kjøpe den igjen, tror jeg, nei. Og så har vi Kiehl's sin test. Tester Centrella Recovery Skin Salve. Den er for sensitiv hud. Jeg har en sensitiv tørr hud. Så jeg likte den her egentlig veldig godt, det. Ja, jeg synes at den gjorde jobben sin. Den ga masse fukt. Jeg fikk ingen rødheter eller utbrudd eller irritert hud. Og det likte jeg veldig, veldig godt. Kommer nok til å kjøpe den her i stor. Ja. Vi kan ta alle testerne da. Skal vi se. Vi har litt av hvert her. Skal vi se. Jeg tror det var alle testerne. Da har vi Babur sin Cooling Eye Gel i den Skin Wash-serien.
Jeg likte den her egentlig helt grei. Jeg så ikke noe forandringen når det her en tester, så jeg får ikke testa den godt nok. Men... helt grei. Kommer ikke til å kjøpe den igjen. Rett og slett. Og så har vi den jeg tror jeg likte best. Og det er Kiehl's sin Skin Rescuer. Skin Saver, rett og slett. Herregud. Ja, Stress Minimizer Daily Hydrator. Ja. Den her, oh my god, I love it. Den her hjalp rett og slett huden min til å ikke bare røpe meg en gang. Altså, du tok den på, og så ventet du kanskje i 2 minutter, og så var du ikke rød lenger. Altså, det har aldri skjedd. Og jeg prøvde den når jeg var på Fredrik og Louisa på utplassering også. Og jeg så det da også. Nå har jeg et eller annet i. Jeg så det da også, og jeg elsket den. Og jeg fikk meg en prøve hjem, og det er jeg kjempe glad for. Den her kommer jeg garantert til å kjøpe igjen. Så hvis du har rød, irritert hud, kjøp den. Og så er det Cinderella Sensitive Facial Cleanser fra Kiehl's. Den her brukte jeg 2 ganger, så den kan jeg ikke si noen ting på. Men absolutt god. Jeg husker den egentlig ikke. Det så fort gikk det. Men altså, den var helt grei. Jeg må nesten se litt og kjenne litt igjen. Og ja, vi får se om jeg kommer til å kjøpe den igjen. Jeg tror jeg likte den. Litt usikker. Og så har vi Sotys sin Hydra Soothing Smoothing Mask. Ikke Hydra Soothing, det er Nutri Soothing. Ja. Uansett, det her er i hvert fall Hydra Smoothing Mask. Den her er rett og slett bare helt rå på ren fukt. Den gjør ikke noe annet enn å gi deg fukt. Og det kan den. Rett og slett. Men jeg kommer nok ikke til å kjøpe den, rett og slett fordi den er såpass vanskelig, ikke vanskelig nå lenger egentlig, men den er litt vanskelig for dere å få tak i, fordi dere må bestille gjennom meg. Eller få i en annen hudpleiesalong. Så, ja. Men absolutt veldig god. Clarins sin Hydra Essential Cream, nei, Moisturizer and Conscience Silky Cream. Ja, den her har jeg prøvd før. Den har jeg fått i en annen tester. Helt grei. Den er ikke noe merkbart egentlig. Den bare gir vanlig fukt, og så det er det. Så, ja. Kommer nok ikke til å kjøpe den igjen. Jeg har ikke kjøpt den, men kommer ikke til å kjøpe. Og så har vi fra Gnoa. Dette er også ganske vanskelig for dere å få tak i. Men det er Cream Hydra Beauty Long Lasting Moisturizing Cream. Den her også helt grei. Den gjorde ikke så mye. Bare i fukt. Den er i en kremet konsistens. Ja, nei, jeg kommer nok ikke til å kjøpe den igjen, rett og slett, med hensyn til at det her er det jeg holder på med, sminke og hudpleie, og gjør det foran dere, og da vil jeg gjerne gjøre det med produkter som dere kan få tak i. Så, nei, kommer ikke til å kjøpe den igjen. Ikke at jeg kjøper den, men ja. Og så har vi en liten mini The Body Shop French Grape Seed Refining Body Scrub. Den her er den med kaffekorn. Tror jeg? Ja, nei. Nei. Jeg husker ikke. Den lukter sjøgress, hvertfall. Den lukter egentlig... Ja. Jeg liker ikke lukten. Unnskyld for det, men jeg liker ikke lukten. Rett og slett.
Jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen, rett og slett fordi det var en... Det var tjukk, rett og slett. Og jeg likte ikke kornet så veldig godt. Det gjorde ikke så veldig mye, og den lukta tang. Så... Ja. Nei, jeg kommer ikke til å kjøpe den igjen. Og så har vi noe som Nikita, vet jeg, elsker. Og det er det både kjøpt sin spa-såpe i Adriatic Peony Body Wash, Relaxing Bath and Shower Cream. Jeg liker den her egentlig helt greit. Ja. Jeg synes den lukter godt. Og jeg kommer nok kanskje til å kjøpe den igjen, det kommer litt an på. Ja, vi får se, rett og slett. Og så har vi my favorite Makeup Mecca sin The What's Cooking Good Looking Setting Pudder. Den her må jeg kjøpe meg ny av. Det her er rett og slett et veldig, veldig bra bakingpudder. Det er veldig matt, så vær forsiktig med det hvis du er veldig tørr, sånn som meg. Jeg bruker det veldig forsiktig i hele ansiktet. Og så passer jeg på at jeg har mye glow under, eller glød, eller fukt, heter det. Ja, den er veldig, veldig god, men vær forsiktig hvis du er tørr. Jeg kommer til å kjøpe den igjen. Skal kjøpe den igjen. Jo, og så har vi den her, Clarins sin Instant Makeup Remover, Waterproof and Heavy Makeup. Den her er rett og slett en B-Face tofase makeupfjerner, altså olje og vann. Den her var veldig god, men eneste problemet med sånne makeupfjerner er at det legger seg et belegg med olje på øynene mine, som er litt ubehagelig, for jeg ser bare skurrete. Så vi får nesten se om jeg kjøper den her igjen, eller om jeg kjøper den fra Lancôme. Da tror jeg det blir Lancôme, faktisk, som vinner. Men ja, vi får se. Og så har jeg denne søte lille, ja, prøven igjen, ja. Beauty Blender sin flytende såpe. Den her liker jeg veldig, veldig godt. Og anbefaler å bruke den flytende forhold til vanlig håndsåpe og sånn, til å vaske både koster og beautyblender og hva det måtte være, for da holder beautyblenderen og kosten mye lenger. Kosten er egentlig beautyblenderen vil jeg bytte ut uansett. Det er på tide med min. Den er veldig skitten. Og gammel. Ja. Så har vi The Body Shop. Babour sin Cleansing Hyo Oil og Phytoactive Sensitive. Den her er veldig god, men jeg føler ikke den gjorde så veldig mye med huden min. Den var liksom bare rensende, og det var det. Og så la den igjen et bittelite lag med olje. Altså bittelite, jeg vet at jeg gjorde det riktig, så det skal ikke det. Men, ja, kommer ikke til å kjøpe det igjen. Rett og slett. Da går jeg heller for sotis, faktisk. Og det er noe dere ikke får tak i. Så veldig mye, i hvert fall. Så. Uansett, så har vi også her en ikke tom Nu Skin Polishing Peel. Den her... Det er noe herk, rett og slett. Jeg liker den sånn den etterlater huden, men den er virkelig et strev å drive med, så jeg tror kanskje at jeg faktisk skal gi resten bort. Kanskje Nikita vil ha den. Så Nikita, hvis du ser denne videoen, kommenter rullen under hvis du vil ha denne her. Ja. Ja, kommer ikke til å kjøpe den igjen. Og så har vi, det husker jeg faktisk ikke om jeg har vist før, men vi har denne her, som er såpa til The Body Shop, som jeg fikk i den
julekalenderen. Ja, julekalenderen. Dette er The Body Shop Vanilla Marshmallows Shower Marshmallows. Marshmallows Shower Gel. Og den her likte jeg veldig godt. Det eneste negative er at de lokkene her, og så jeg skraper opp huden hver gang jeg prøver å åpne dem. Så de er veldig, veldig vanskelig å åpne, men den er kjempetjukk. Altså du tar litt i hånden din, og så smører det ut, og så legger det seg en sånn hinne med såpe i midten av hånda. Så den er kjempetjukk, men absolutt veldig god, og kommer nok til å kjøpe den igjen neste jul. For den finnes ikke lenger. Det er bare en sommer... Nei, juleedition. Og så har vi en ny deo av Palmolive Delicate Fresh with Olive and Tea Extract. Den her har jeg allerede. Jeg liker faktisk Biotherm sin mye bedre, men den er så dyr. At jeg må kjøpe den når jeg skal til Paris i sommer. Jeg kommer nok til å kjøpe den her igjen, det vet jeg, for den er veldig, veldig billig. Men Biotherm slår den her, egentlig. Og så har vi Dr. Ceramic Special Care Cream, som jeg fikk av skolen etter at vi gjorde Green Pill-behandlingen, for den her er sånn aftercare, da. Den her var... Helt OK minus, egentlig. Jeg likte den ikke sånn kjempegodt. Den er litt tjukk, og den er... Jeg liker faktisk tjukke kremer. Men den her var sånn silikontjukk, og det... Nei. Kommer ikke til å kjøpe den igjen. Og så har vi faktisk en prøve til. Da har vi Shiseido sin Essential Energy Moisturizing Cream. Cream Hydrate. Jesus Christ. Ja, den er bitteliten. Fikk ikke prøvd den sånn kjempemye, for den var veldig lite drøy bruk. Helt OK pluss, tror jeg. Men jeg må nesten se. Hvis prisen ikke er sånn halvgærlig, da kommer jeg nok til å kjøpe den igjen. Vi får se. Og så har vi to ting igjen, og da har vi også i shampoo og 3-Minute Miracle. Da har vi først Deep Treatment 3-Minute Miracle Reconstructor. Jeg klarer jo ikke å prate engelsk, vet du. Herregud. Ja. Dette er i hvert fall den 3-Minute Miracle-greia. Absolutt veldig god. Liker den. Kommer nok til å kjøpe den igjen. Som en kur, rett og slett. Og så har vi også sin Miracle Moist for Dry Really Thirsty Hair. Denne her også likte jeg egentlig helt grei. Denne her kjøpte jeg egentlig bare for en reise. Så ja, alt i alt egentlig helt ok. Nå bruker jeg den fra The Body Shop, den ginger shampooen, som skal hjelpe mot mitt litt irritable hår. Litt, ja. Men absolutt veldig god, og kommer sikkert til å kjøpe den igjen. Kommer sikkert til å kjøpe den igjen, ja. Var det noe mer da? Nei, det var egentlig det. Jo, og så har jeg brukt opp en Simple Bar pakke. De bruker jeg opp nesten hele tiden, for de bruker jeg til absolutt alt. Jeg bruker de til å fjerne swatches på hånda, jeg bruker de til å fjerne støv og dritt på bordene. Alt egentlig veldig god. Kommer til å kjøpe igjen, har kjøpt igjen. Nå blinker kamera, så jeg må avslutte. Ja. Jeg håper du likte denne videoen. Gjerne gi deg en tommel opp og kommenter under hva du har lyst til å se neste gang. Og vær så snill og gi denne videoen en tommel opp, ja. Og abonner gjerne på kanalen, ring, trykk på bjella nede for å bli en del av de som ser videoene først når de kommer ut. Og så snakkes vi i min neste video. Ha det!